på nattbussen til Oslo. Vi kommer fra sånn 6-tiden i morgen tidlig, og det blir en veldig koselig natt her på nattbussen ved fotoklassen. Snakkes i storbyen. Hei! Du må dokumentere. Ok, frokost, polarbrød, syltetøy, skinkost og rekeost. Blir det godt, Tine? Ja! Ja! Lager til deg, dame. Trude reiste. Vær så god. Tusen takk. På Ammerud ligger det noen store, flotte blokker. Ta T-banen dit og fotografer dem. Vi vil ha 5 gode arkitektoniske bilder av blokkene. PS, det er god utsikt til blokkene fra Grorud T-banestasjon. Ja. Hva skjer nå, Tine? Jeg er sulten. Yay! Det er ikke bløtkake. Hva heter det da? Bløtkake. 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 Oi, se. Oi, fokuserer den her i dag, Melinda. Skal vi ha nå? Det er jo dritgøy da. Og så filmer vi med denne skiten. Står det her? Ja! Yes! Jeg visste Holmenkollen kom til å bli igjen. Hvor er vi nå? Nå er vi på T-banen. Så gira. Ja. Dette blir gøy! For å ta 20 bilder i mørke i regnvær. Så var en lang og slitsom dag i Oslo over, og det er så veldig klart for Bergen. Vi er veldig slitne etter dagen, og morgendagen blir super. Hvor er vi nå? Gira. Her ser dere masse fisk. Og en hai hvis dere er heldige. Der. Hei. Vi liker ikke hai. Kan jeg høre litt jubelrop? Hilde! Jubelrop! Gud, nå er jeg på kokken din. Jeg filmer at det var litt feil.